Ærede landsmøte, kjære dirigenter. Hver eneste av oss som sitter her i dag har på et eller annet tidspunkt valgt å melde oss inn i Norges mest kontroversielle parti. Ikke fordi det var det enkle valget. Tvert imot har nok mange av dere opplevd å bli både skjelt ut og kalt for rasist og det ene og det andre. Vi ble ikke aktive i Fremskrittspartiet fordi det var det lette valget, men fordi det var det rette valget, og fordi vi tror på noe større enn oss selv som vi er villige til å kjempe for. For meg ble dette valget i realiteten tatt den 11. september 2001. Jeg var 13 år da jeg på TV så terrorister drepe 3000 sivile mennesker på én dag, og kampen mot terror, mot islamisme, mot naivitet og for frihet blir min vei inn i politikken. Og ved årets valg har jeg fått privilegiet av å være stortingskandidat for Akershus FrP på høy plass. Og som stortingsrepresentant vil mitt mål nummer én være at FrP skal være den tydeligste og den mest synlige stemmen hva gjelder kampen mot radikal islamisme og terror. Fordi terror har gått fra å være noe abstrakt som skjer langt unna oss, til å være ved vår dørstokk. Og dette er en utrygghet folk føler på mer enn noen gang tidligere. Og det er ikke så rart når man så 130 personer bli drept i Paris sine gater halvannet år siden. Dette er ikke så rart når 80 personer ble drept i Nice i fjor sommer, også mens mange nordmenn ferierte der. Dette er ikke rart når over 70 personer i fjor ble drept på flyplassene i Brussel og Istanbul. Det er mindre enn halvannen måned siden terrorangrepet i London, og mindre enn 4 uker siden terrorangrepet i vårt eget naboland Sverige, hvor 5 personer mistet livet. Vi kan ikke lenger være naive i møte med denne trusselen, selv når vi nå ser at enhver person med en varebil og en radikalisert tankegang kan utføre terror. Vi kan ikke lenger sitte og se på at naive holdninger blir misforstått for liberale verdier. Og for innvandringspolitikken og hvor vellykket integreringspolitikken er, dette påvirker også tryggheten og sikkerheten i vårt land. Gjerningspersonen i Sverige var utvist fra landet. Han skulle ikke engang være der. Jeg er glad for at vi i Norge i hvert fall har en storstilt satsing på uttransportering av folk med ulovlig opphold. Men også PSTs ressurser, hvorvidt politiet er bevæpnet eller ikke, alt dette påvirker tryggheten vår når vi beveger oss rundt i våre egne byer og vårt eget land. Verden er et farlig sted å leve. Ikke på grunn av de onde, men på grunn av de som ikke gjør noe med dem, sa Albert Einstein. Kjære landsmøte, Fremskrittspartiet har i alle år vært den tydeligste stemmen mot terror, mot ekstremisme og for våre innbyggeres trygghet. Og vår største oppgave som politikere og ledere, det er nettopp å beskytte vårt land og våre innbyggeres trygghet. Takk for meg.